Hei alle sammen, og ja, god dag, god dag. Da er det på tide med en ny liten direkte podcast for boken Klima Antiklimaks og den bevegelsen. Og over 5000 følgere har siden på Facebook nå. Det er jo helt fantastisk. I dag så har jeg på meg briller. Det liker ikke å ha på det, men jeg ser så gammel ut. Men det får ikke hjelpe, for da kan jeg faktisk, da kan dere stille meg spørsmål. Nå kan jeg faktisk se hva det stiller. Nå ser Nina følge med, og Børre følge med. Og. Ja, hyggelig. Kom dere inn og still gjerne spørsmål. I dag skal det handle litt grann om valget i USA. Og det kan jo være litt pussy, fordi hva har det med norske vindmøller å gjøre? Ganske mye, faktisk. Hvordan skal man forklare dette? Nå er jo ikke valget avgjort, og ikke helt ennå. Det ser ut som Biden vinner, og det kan man jo mene sitt om, og man kan mene sitt om Trump også, og det gjør jo jeg også. Han er vel ikke akkurat min kjempefavoritt. Jeg skulle ønske han var litt mer presidential. Men jeg liker politikken hans, fordi Trump er anti-klimahysteri, mens Biden er for mer klimahysteri. Så enkelt er det. Og derfor, så hvis Biden vinner, så er problemet det at han da vil innføre massevis av nye klimatiltak i USA, som er ekstremt kostbare. Og han vil da antageligvis da også prøve å få USA inn i Parisavtalen igjen. Det skal bli vanskelig, siden Trump fortsatt har, altså nå har jo republikanerne har senatet, sånn at å få noe gjennom der, det blir nok ikke så lett. Men i hvert fall sånn det ser ut nå. Så hei Randi, hei Clara, hei Hildegund, hei alle sammen. Hyggelig at dere kommer. Dere kan stille spørsmål nå, så får dere se hva dere har på briller. Ikke så, det har vært litt smart. Og det vil nok ikke bli noen raske forandringer i USA ettersom Trump har gjort USA helt uavhengig av saudiarabisk olje. Han har også gjort USA uavhengig av energiforsyning fra andre land, sånn at og det har han gjort gjennom da å drive med fracking, som er en måte å få opp mer heiinger. Og få opp mer olje fra bakken, altså gjennom skiferknusing. Det som er, det er at det har noe å si for hvem som vinner for din lommebok etter hvert. Fordi det som er problemet, det er jo at Trump har hele tiden vært imot klimahysteriet og klimasakene. Han synes det er dyrt. Det er dumt, ettersom Kina har fritak fra Parisavtalen. Han synes det blir feil at USA skal betale inn 50 milliarder dollar i året for at de skal fordeles til fattige land gjennom vår klimagjeld. Og det ville ikke Trump være med på, fordi han mente at de pengene trengte man i USA for å bygge opp velferdsstaten, og bygge opp staten og bygge opp velferden, og styrke da arbeiderklassen og middelklassen som han jobber for. Derfor har Trump systematisk jobbet mot klimahysteriet og alt det medfører. Og grunnen til det er selvfølgelig de enorme kostnadene det fører med seg for samfunnet. Fordi han har ikke noe tro på, rett og slett, at hvis man betaler nok penger inn og driver med nok vindmøller og alt dette surre, så kommer klimaet til å bli bedre og bli kjøligere. og været i 2001 kommer til å være sikkert, og verden er reddet fordi klimaendringer, de kommer uansett. Det er ingen mulighet for å kontrollere de på noen måte. Selv om CO2-kutt hadde virket, og det hadde noe med klimaendringer å gjøre, så ville jo ikke våre kutt hindret naturen i å drive med sine vante endringer, som jo pågår helt naturlig, og alltid har gjort det. Sånn at klima, å redde klima eller jobbe med klimatiltak er helt meningsløst. Naturen kommer til å gjøre sitt uansett, for dette er et naturfenomen. Så hvis Biden kommer tilbake, så vil han jo da innføre masse klimatiltak, og det koster mye penger, og noen, altså regningen havner et sted. Og det er sånn at politikere på Stortinget nå, de har endeløst med penger til koronatiltak og klimatiltak og innvandring, og de har aldri penger nok til å bygge veier, og aldri penger nok til eldreomsorg og pensjoner og sånn. Da må de kutte, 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 og skoler skal kutte masse i skoler, alt for dyrt. Men de har endeløst med penger til alt dette som ikke betyr noe, på grunn av Parisavtalen. Okay? Så, og Trump
Og forskjellen på Trump og Biden jo først og fremst at Trump henter sine velgere fra arbeiderklassen, fra fattige folk. Særlig utenfor byene, særlig utenfor akademika og utenfor de store bysenterne. Og blant vanlige mennesker. Mens Biden, han henter sin støtte fra middelklassen og overklassen, akademikere, og særlig folk i byer og rural areas. Og han får sin støtte da fra big tech, fra eliten, fra FN, fra EU, oligarkene bak klimaindustrien og vindkraftindustrien. Hele den mainstream media støtter jo Biden fordi han for dette elitismen, som, eller the swamp, som da Trump kaller det. Hvis Biden lever, hvis Biden blir president, og den gamle mannen der sånn, han jo selvsagt helt ut av stand til å styre noe som helst, så vil jo disse kreftene som vil ta kontroll over samfunnet og skape et samfunn som minner om et feudalsystem med en elite og en adelskap på toppen, de vil jo da fortsette den utviklingen. Veldig rart at folk stemmer for sånne ting, men sånn det nå en gang i et demokrati. Det jo ikke alltid... fordi det viser seg da, disse polls, så viser det seg at folk stemmer ikke for Biden. Nei, de gjør ikke det. Hvis man spør, så stemmer folk for Trump. De som stemmer på Trump, de stemmer for Trump og hans politikk, fordi de liker politikken hans. Mens de som stemmer Biden, de liker ikke Biden, og de liker ikke demokraterne. De bare liker ikke Trump, så de stemmer for Biden i stedet. Og det en veldig rar måte å styre et demokrati på. Så klimasaken i balanse her, og det som problemet hvis Biden da vinner, da nå har Trump satt på bremsene, koronaen har også selvfølgelig ødelagt mye, og Trump har satt på bremsene på klimasaken. Og hvis han mister presidentskapet, så slipper den bremsen, og da blir faktisk klimasaken ustoppelig. Da kommer euroeliten til å juble, da kommer vindkraftindustrien til å juble, da kommer klimaindustrien som sysselsetter 10 000 mennesker bare i Norge, eller kanskje mer, 12 000, 15 000, hvem vet. Sånn at det det som kommer til å skje, og derfor treffer det lommeboka di, fordi nå vakler klimasaken litt, fordi det helt åpenbart når USA ikke med i Parisavtalen, så vil Parisavtalen aldri oppfylles, hverken Kina eller USA. Vil jo gjennomføre det grønne skiftet. Og da det helt meningsløst at Norge prøver å gjøre det alene. Men hvis USA da blir med på dette her, så styrker jo det europeiske klimapolitikere som får vann på mølla, og da blir det ustoppelig. Nesten 170 viewers. Hei alle sammen! Veldig hyggelig å se dere. Veldig hyggelig at dere følger med direkte, det litt tøft. Husk å spre, det viktig. Hvis dere har spørsmål, kan det være at dere kan stille spørsmål her, altså kanskje til og med oppdager det. Det tre grønne hjerter, det for Trump. Jeg vet ikke hva et grønne hjerte betyr, men det sikkert bra. Derfor presidentvalget viktig og ganske avgjørende for lommeboka di til slutt. Fordi nå skal Equinor, de har sløst bort 25 milliarder dollar eller noe sånt nå på en USA-satsing, men nå skal de satse på nytt, på en ny industri og bygge opp da havvind. Og havvindindustrien som Equinor skal bygge opp, den skal jo bli internasjonal. Problemet at det ikke Equinor som skal ta risikoen, som gjennom sunn kapitalisme. Det altså du som skal ta risikoen, fordi de får alle pengene til denne satsingen fra det offentlige. Og det er rett og slett svindel. Hvis man ønsker å bygge opp en svær ny industri i Norge, så burde private krefter stå bak det. Det er ikke noe som det offentlige skal stå bak, fordi risikoen så stor. Men Equinor kan gjøre dette her og satse veldig stort på dette, for de vet at penger kommer inn, og da spiller det ingen rolle hva det koster. Og hvis de feiler, så spiller det ingen rolle det heller. It's a win-win. Og derfor Equinor veldig på havvind, som skal redde verden. Og bare man får bygd nok havvindmøller, så skal man kunne kutte ut olje og gass. Det målet. Men det selvfølgelig helt meningsløst, fordi de får jo ikke vindmøller på land å lønne seg. Det helt umulig. Altså, de leverer alt for dyr strøm, så de er og har alt for mye vedlikeholdskostnader og sånt nå. Og det for dyrt, og de har for kort leveringstid og produksjonstid og levetid og alt sammen. Sånn at det umulig å få vindmøller på land til å lønne seg,
Eller alt lønner seg hvis man bare tar høy nok pris, men vil du betale 5 kroner for kilowatten, så vær så god. Men havvind er jo 10 ganger dyrere, eller i hvert fall 5 ganger dyrere. Så hvordan man skal få de møllene til å lønne seg da, når det ikke lønner seg på land, det et spørsmål som pressen aldri stiller til Equinor. Aldri. Ingen som stiller spørsmål til Equinor. Hvordan skal dere få dette regnestykket til å gå opp med sorte tall i stedet for røde? Men det det grønne skiftet. Sånn det. Det handler om penger først og fremst, og offentlige penger og subsidier, og det du som betaler for alt sammen. Så jeg vet ikke om Biden vinner eller om Trump vinner. Det ser ut som Biden vinner, så det blir ikke noen sånn umiddelbar katastrofe for oss. Og derfor litt rart at norske aviser har gått Trump bananas i 2 år snart. Fordi norske velgere, det spiller ikke noen rolle hva norske velgere mener om det. Vi har jo ikke stemmerett der borte likevel, så vi kan hate Trump så mye vi vil, det spiller jo ikke noen rolle. Men det viktig å... Dette et oppdragelsesprosjekt fra vindkraftindustrien og fra oligarkene og fra eliten i Norge, at du skal lære å tenke rett. De lærer deg hva du skal tenke, forteller hva du skal tenke og forteller hva du skal mene, og da skal du hate Trump. Og det har trukket seg langt inn i grunnskolen, dessverre. Og den samme utviklingen ser man altså i USA. Sånn at det man må forstå, det at dette en kamp om samfunnet. Okay? Om fremtiden, om fremtidens samfunn. Det står ikke mellom Biden og Trump. Det står mellom eliten, big tech, globalistene, FN, EU, de som vil ha overnasjonalitet, fjerne grenser, de som vil ha venstrepolitikk og denne åpenheten og rausheten som selvfølgelig koster deg alle pengene dine, på andres bekostning. Det liksom, det det samfunnet de prøver å få til, mens jeg synes ikke det noe god politikk. Fordi, som sagt, man snakker veldig mye om grønt skifte, og veldig mye om at oljen skal bort, og veldig mye om at vindmøller skal ta over energiproduksjonen i verden, noe som komplett umulig. Problemet at de forteller aldri hva det koster. Aldri hva det koster. Forteller aldri hvem som betaler, og hvem som til slutt sitter med regningen. Det det som veldig betenkelig med det som skjer i USA i dag. Fordi hvis Biden vinner, så det en kjempeseier for vindkraftindustrien, for klimaindustrien, for oligarkene som står bak der, og svindlerne som driver og suger penger ut av statene for å drive på med dette klimatøyset. En kjempeseier for big tech, kjempeseier for Kina, som da ikke får den store motstanden som man har fått fra Trump. En kjempeseier for globalistene og kjempeseier for hva skal vi si, de som ønsker en verdensregjering gjennom FN og alt dette her. Sånn. Og jeg mener at alle land må få lov å styre seg selv på sin måte, og alle folk må få lov å styre seg selv på sin måte, fordi det vet folk best hvordan de vil ha landet sitt. Men som sagt, hvis amerikanerne vil ha Biden og alt som følger med på lasset der, så må du jo få lov til det. Det var meg vel. Jeg bor ikke der, så... Men som sagt, det har en innvirkning altså på... får du noen signaler om boken, så treffer noen som bestemmer, eller skal den tise igjen? Bjørn, får du noen signaler om at boken og saken treffer noen som bestemmer? Ja. Skal du tise igjen? Ja. Denne boken, den det veldig mange politikere som vet om, og noen har sikkert lest den. Jeg vet at det folk i NRK som har fått den. Jeg vet at alle, altså VG, Dagbladet, de redaksjonene, de store redaksjonene har fått boken. De klar over den, de følger med på hva som foregår på siden her, men de snakker aldri om det, fordi jeg no platformed, som det heter. Jeg har altså, jeg skal tise ihjel, og skal ikke få anledning til å komme ut i andre kanaler enn den jeg har her. Fordi de ser at den boken, klima-antiklimaks, her i speilvendt versjon, på grunn av dumme kamera, den livsfarlig for klimaindustrien og vindkraftindustrien og eliten som står bak innføringen av vindkraft i Norge. Den helt knusende og helt ødeleggende.
Og når de leser den boka, og det er jeg sikker på at mange av dem har gjort, så skjønner de at dette har de ingen sjanse for å diskutere imot. Så enhver oppmerksomhet de gir til meg, det bare teller til min fordel og deres ulempe, og det vil jo ikke, de er jo ikke helt idioter. Ganske idioter, men ikke helt idioter. Så der står saken. Vi får se hvem som vinner i USA, men som sagt, det er veldig bekymringsverdig for din lommebok, fordi vinner Biden, så betyr det mer vindmøller og mer klimasaker. Og det blir nesten ustoppelig, dette toget. Jeg skjønner ikke hvordan vi skal klare å stoppe det da, når folk frivillig velger partier som vil suge penger ut av lommeboka deres for å oppnå ingenting. Da har på en måte demokratiet brutt sammen. Men det er jo sånn, det er jo derfor man pumper ut propaganda, altså klimapropaganda mot deg, for å gjøre deg redd, for å tro at verden holder på å gå under, for å tro at jorden er i alvorlig trøbbel, for å tro at naturen er kjempeødelagt. Og det er bare tull. Det er bare tull. Det er rett og slett, egentlig så går det ganske bra. Og klimaet er helt normalt. Og ja, det er plast i havet, men det er det ikke vi som slipper ut. Sånn at du skal få skylda for alt, og grunnen til det er at du skal skamme deg, fordi da er du villig til å betale klimaavgifter. Ikke sant? Så alt handler om penger og makt. Dessverre. Så det var litt grann om valget, uten å dere skjønner sikkert hvor jeg står hen. Jeg syns det er helt meningsløst at man skal ha overnasjonalitet i land. Jeg syns hvert land må få lov å styre seg selv på sin måte. Hadde Sverige fått lov å styre oss, så hadde vi vært i samme trøbbel som Sverige er nå, gjennom innvandringa. Hadde Tyrkia fått styrt oss, så ville det vært der og hadde så, sånn at det går ikke an å det går ikke an å altså, hvis du skal ha en overnasjonalitet. Hei, Line, bra lyd. Det er bra, takk. Jeg har kjøpt mikrofon, vet du. Så til Ronny, det må være noe gærent på din side. Hyggelig å prate med dere. Kanskje skal bruke briller. Bør Kent bruke briller oftere? Det er dagens spørsmål. Svaret er sikkert ja. Så skrudde jeg på skjermen igjen, så ser jeg ikke så bleik ut. Følg siden Klima Antiklimaks på Facebook. Følg den på YouTube. Gå på biblioteket, spør om de har boka der. Gå på bokhandelen, spør om de har boka der. Snart blir julesalget, og dette er verdens beste julegave til de som syns det er dyrt med nettleie på strømregninga. Boka koster halvparten av det du betaler hver måned for å betale nye vindmøller. Dag, ja, jeg skal stå på videre. Jeg lover, her blir det ikke noe hvitt flagg. Her er det bare å kjøre på. Men jeg er helt avhengig av at dere deler, fordi mainstream media kommer aldri i verden til å slippe meg til. Og hvis dere tror at jeg havner på talkshow i NRK eller sånne ting, så tror jeg ikke det. Dere kan godt be om det. Hvorfor i helvete driver ikke og NRK inviterer meg til en debatt? Men tenk over det. Jeg tar det gjerne igjen. Kan diskutere med hvem som helst, hvor som helst, når som helst. Men jeg får ikke noe spørsmål. Så sånn er det. Helt avhengig av dere. Bjørg leser boka nå. Tusen takk skal du ha. Det var veldig fint. Så husk å dele. Gå inn på YouTube også, for der ligger altså alle filmene jeg har laga etter hvert. Og det blir en del sånn tavlefilmer. Og det kommer flere tavlefilmer. De er veldig populære. Så får vi heller bare ses en annen dag, og så fortsetter vi å kampen for at folk skal få forstå hva klimasaken egentlig dreier seg om. For den dreier seg altså ikke om miljøvern. Den dreier seg ikke om jordens klima. Og den dreier seg ikke om grønne verdier, bortsett fra dollarsedler. Den handler om penger, om makt, om prestisje. Og politikerne, de har lurt seg selv. Det har de. De tror på sin egen. De har hjernevaska seg selv, og jeg setter veldig pris på at dere ikke gjør det. Og de prøver å hjernevaske unga deres, og så er det bare å, ja. Dag Anna leser boka nå og har bestemt meg for å kjøpe en hel del og sende til flere venner og familie. Ja, det er fordi denne boka, den er faktisk ganske morsom, altså. Det er ikke noe sånn tørr akademisk bok, og den er ikke full av vitenskap. Det er rett og slett en bok som er
Lettlest, folkelig, oversiktlig og fin. Nancy er redd for at klimabløffen blir umulig å få stoppa om Biden vinner. Det er jeg også. Og hvem i all verden skal stoppe? Det finnes bare én faktor som kan stoppe klimatoget, og det enorme kostnadene det genererer for både næringsliv og deg. Og det er at folk stemmer vekk politikere som vil ha mer klimapolitikk. Sånn er det. Så det er opp til dere. Det er bare en måte å stoppe det på, så dessverre. Og vi kjemper mot altså, en massiv propaganda fra alle store riksmedia, fra NRK, fra Aftenposten, fra alle sammen. De bare pumper ut klimapropaganda dag etter dag etter dag etter dag etter dag. Og alt sammen er blank løgn. Det er bare tull. Det som er så trist. Jeg sitter bare og skummer og bare, ja, men dette henger jo ikke sammen, hverken logisk, matematisk, fysisk, eller økonomisk, og særlig ikke økonomisk. Og det snakker folk lite om hvor dyrt det er. Så, takk til alle sammen. Lik og del, lik og del, lik og del. Det er det jeg sier. Og løp til bokhandleren og spør, hvorfor i huleste har dere ikke... Hvorfor har dere ikke tatt inn den boka? Fordi... Den boka, det henger nok litt på den dessverre. Det er det eneste verket som snakker imot klimasaken og ser på helhet. Yes, da takker jeg for i dag, og så er jeg tilbake igjen en annen dag. Bare følg med på siden og trykk like. Hei, I love you all. God middag.